alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi har en innkjøpsvideo i dag. Vi har funnet en ny favorittbutikk, kan man vel egentlig kalle det. Ja. Vi var på... Hvor var vi? Storbyen i Sarpsborg. Ja. Og da fant vi en butikk som heter Home and Cottage. De har den også på Strømmen Storsenter, så ja. Vi har vært der også. Det kan godt hende de har den flere andre steder. Vi har bare aldri sett den butikken Nei. Før. Og vi falt pladask. We have a big bag. En av de første tingene jeg så fort vi kom inn i butikken, var de her. Det her er bare sånne tomme pappbokser. Og jeg føler at man må forklare litt. Ja. Jeg har en slight obsession med det å spise kinamat ut av sånne type bokser som det her, helt siden jeg så på Friends. Og andre amerikanske serier for den saks skyld, så der de alltid spiser kinamat ut av sånne hvite pappbokser. Altså, det har vært en drøm for meg å få tak i det, men man gjør ikke sånn her i Norge. Hvertfall ikke som jeg vet. Hvis du vet om det som gjør det, så fortell meg om det, for da må jeg jo dit. Men når jeg så de her, så tenkte jeg, ah, Guro kan lage den orange chicken-retten sin, så kan vi servere den i de her. Det er en sånn morsom ting å gjøre sammen med mamma, for eksempel, og ha... Vi som elsker å sitte hos mamma, og så ser vi på film samtidig som vi spiser, og da serverer maten i en sånn boks, hadde jo bare vært perfekt. Så jeg kjøpte to pakker. Det er ganske mange i hver. Jeg tror det er, ja, det er 10 stykker for 59 kroner, og det synes jeg faktisk ikke var så ille. Rett ved kassa så slang Pia med de to her. Det er drikkeflasker som ser ut som sånn flasker som har sånn kork som du må ta opp med kork som opptrekker. De koster 40 kroner, og de har da, det er 500 milliliter, altså en halv liter i hver flaske. Og veldig greit å ha vann på nå i sommer. I denne butikken så har de en egen liten sånn matavdeling. Vi har vist frem litt av butikken i den ene vloggen fra Sarpsborg, så vi kan linke den under her. Fordi at jeg kommenterer at jeg synes det så ut som en restaurant, fordi at det er jo en interiørbutikk, kan man vel egentlig kalle det. Ja. Men de hadde på en måte satt opp bord som de hadde dekket på, og så kom da den matavdelingen som jeg og Guro gikk litt berserk i. For dere vet jo at vi elsker sånne ting, pluss at det var ikke veldig dyrt. Nei, ok. Der fant vi blant annet den her. Det er spreads, heter det. White chocolate and nougat. Så det er jo et sjokoladepålegg da. Så kjøpte vi også den posen her. Den kostet 20 kroner, og det er da... Vi bare tenkte vi skulle ha disse matvarene oppi der, men det ble jo aldri noe til, så da har vi en pose med tekst. Så jeg en ting som bare jeg tenkte med en gang, taste test, og taste test sammen med mamma. Det var 4 forskjellige sjokolader. Vi har dark chocolate, licorice and chili. Jeg vet ikke det. Men så har vi milk chocolate, cranberry and ahorn syrup. Hvem vet hva det er da? Så har vi en white chocolate goji berry. Det vet ikke jeg hva er, men det er greit. Og den siste her er white chocolate raspberry and tea. Så altså bringebær og te. Hvorfor man skal putte det i sjokolade vet ikke jeg. Hva er vanlig god sjokolade da? Ja, nei, det har de ikke. De koster 39 kroner stykket, noe som jeg ikke synes var sånn kjempegærent, for at du kan... fort finne sånne ting som det her når det blir litt spesielt til veldig mye mer enn det. Så jeg gleder meg til å teste sammen med mamma og se om det er noe av det vi liker i hvert fall. Helt til slutt så kjøpte vi to pasta ting. Det første er spaghetti. Det er durumvetepasta. Kommer i en sånn pakke som det her. Den kostet 60 kroner og gleder meg masse til å lage mat med dem. Og så kjøpte vi gnocchetti. Ja, som er sånne små skjell i forskjellige farger, og den koster 50 kroner, og gleder meg også til å lage matlagingsvideo med den. Og all maten som vi kjøpte er da lagd av Niklas Vahe, jeg vet ikke om det er riktig sagt, men V-A-H-E med apostrof i hvert fall. Og så vi tok med oss noen sånne brosjyrer sånn fra butikken også, for at vi har lyst til å skrive bloggen en gang det. Det var det vi kjøpte på Home & Cottage. Har du en sånn butikk i nærheten av deg, så si gjerne ifra, så kanskje vi finner ut flere steder hvor den butikken er, for vi vet jo nå bare om to. Yep. Tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker innkjøpsvideoer, og abonner hvis dere har lyst til å se mer av oss. Vi legger ut video hver dag. Så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det!